Godt folk, når man skal snakke som siste taler før en kaffepause, så jo alle de gode poengene tatt. Men vi skal prøve å se om vi kan si noen ting fornuftig om transport og logistikk. Som dere vet, så jo det noen ting som står høyt på agendaen i alle politiske festtaler. Vi hørte siste taler her også, som manet til at vi skulle ha økt investeringer og satse mer på det. Og det vi jo selvfølgelig alle sammen helt enige i, men å komme fra å ha det på politiske festtaler og få satt ut i livet, det ikke alltid like lett. Og det var kanskje der skoen trykker. Men så det jo sånn, folkens, at plutselig så kom hele verden inn gjennom vinduet til oss her oppe i Nord. Og det jo det vi har snakket om i de her dagene her nå også. Alle de mulighetene og alt som skjer. Og det jo en årsak til at verden ser mot oss. Og det handler jo selvfølgelig om klimaendringer, Arktis, vi får mer tilgjengelighet. Og hva det vi får tilgang på her oppe som verden så veldig interessert i? Jo, det handler om mye av det som alle sammen tidligere også har snakket om her. Vi har olje- og gassreserver. Vi har fisk. Vi har tang og tare. Vi har malmer og mineraler. Og så har vi den nordlige sjørute som binder oss sammen med noen av de viktigste markedene i verden som vi fikk høre fra forrige foredragsholdet. Vi snakker veldig mye om malmer og mineraler, men vi snakker veldig sjelden om sjeldne jordarter som også finnes her. Og det kanskje er litt abstrakt for de fleste, men Morten her, han har jo en mobiltelefon, og det har jo de fleste av oss. En hver sånn enhet har et lite element av en sjelden jordart. Det finnes her, men i dag så er det Kina også der som dominerer hele det markedet. Det er kanskje ikke så bekymringsfullt egentlig da, men hvis vi også tenker på at i alle strategiske våpensystemer så finnes det også sånne sjeldne jordarter. Så kanskje må vi begynne å se litt på hva vi kan gjøre med det også i vårt nærområde. La oss se litt på hva Kina gjør med tanke på transport og logistikk. Handel mellom EU og Kina er på 3 milliarder dollar, nei euro, per dag. Det er ganske store tall. Og så vet vi også at 85% av all handel som Kina har, den går på sjøtransport. Og vi vet også at Kina har sagt at innen 2030 så skal de ta det her gjennom den nordlige sjøruten. 30% av den. En nordlig sjørute som de fleste er skeptisk til, og som de fleste sier at det kommer ikke til å skje, og det er bare destinasjonsshipping. Og det er ikke noe å bry seg om. Men det er ikke sant, mine damer og herrer. Det er bare å se på hva Kina gjør med å bygge fartøyer, bygge isbrytere. Og så må man også huske på det at det er faktisk Kina som bestemmer selv hvem som skal få transportere varene deres. Vi hadde den kinesiske viseministeren for transport på besøk i Helsingfors for 2 år siden. Han brukte 20 minutter til å kun snakke om den nordlige sjøruten. Og hva var det han sa? Jo, han sa omtrent det her. Vi skal bruke den nordlige sjøruten. Vi forbereder oss på det, men vi trenger en del elementer på plass for at vi skal kunne ta den i bruk. Det ene var sikkerhetssystemene langs den nordlige sjøruten. Det implementerer russerne, det vet vi. Vi kan gjerne si at det er militært, men det er også tilgjengelig for de sivile. Og så sa han en annen viktig ting, så trenger vi godt utviklet havner i nord. Med gode transportforbindelser til det europeiske transportnettverket. For da når vi de markedene vi skal ha. Jeg skal komme litt mer tilbake til det senere, men la oss snakke litt også om vi snakker jo mye om oljen og gassen, og vi har hørt veldig mye om fisk og alle reinprodukterne og alt vi har her oppe, og mat og drikke, det er veldig sentralt. Og det inngår i den såkalte Maslows behovspyramide, den kjenner dere. Det er mat, og det er drikke, og det er husrom. Og mens vi nå i verden diskuterer klimaendringer, alle er jo enige at vi har klimaendringer. Og vi holder nå på å diskutere hvem vi skal skylde på for det. Så vet vi at klimaendringene er kommet, og de er kommet for å bli. Jeg har lånt et par slides fra Jan Gunnar Winther i Norsk Polarinstitutt. Det er et ganske komplisert bilde, men det egentlig forteller oss er at etter hvert som klimaet blir varmere, så flyttes verdens matvareproduksjon nordover. Så de områdene vi befinner oss i nå, som kanskje skal bli noen av de viktigste matvareproduserende områdene, i nær fremtid. Så det er ikke bare fisk, det er også snakk om jordbruksprodukter. For å ta fisken, så har jeg tilsvarende bilder som jeg lånt fra, som viser at den her marine næringskjeden, der mesteparten av maten til fisken genereres i Sydishavet, den kommer også til å flytte seg nordover. Kanskje også fiskestammene flytter seg lenger øst. Det er et problem som vi må ta når det kommer. Men det er mye
som sker I nord som kommer som en konsekvens av klimaendringen. Og vi møtes på mange sånne her ulike arenaer. Det diskuteres høyt og lavt. Det som jeg sa, mange fine politiske festtaler. Og alle sammen roper og skriker om, om alle de mulighetene og alle mulige alt som vi gjør. Og det veldig få som gjør noen ting. Og mens vi snakker og diskuterer, så stiger vannet. Vi har en utfordring. Vannet stiger, ikke bare fysisk, men det en del muligheter som går fra oss fordi at vi ikke griper dem. Når sant skal si det, så det mange som flink, så jeg setter det litt på spissen her, men det må noen gjøre det også. Han Arne Hjelten, han visste oss her en video med moderne matematikk. Jeg har litt sansen for den, for jeg glad I kart, så la oss begynne med litt kart. Den her har dere sikkert hørt om, det den såkalte Joint Barents Transport Plan. Og jeg har sagt det mange ganger, jeg sier det igjen, det det mest sexige transportdokumentet jeg noensinne har sett. For det inneholder enhver transportelkets våte drøm. Her alt vi kan ønske oss. Her infrastrukturen som kan tilfredsstille alle de behovene som alle sammen etterspør. Men det bare en hake med det, folkens. Og det at Joint Barents Transport Plan ikke en plan. Det et arbeidsdokument. Og det et dokument som man I stedet for å gjøre noe med, rullerer fra formannskap til formannskap I bare samarbeid, uten å vedta det minste. Det, folkens, det må det bli slutt på. En sånn plan må vedtas sånn at man har noe forpliktende, at man må implementere og må gjøre noe. Akkurat på den måten som det etterlyses her, at man skal gjøre det. Så det jo mye snakk også om EU, og hva EU kan gjøre her. EU har jo for ikke lenge siden lansert et forslag til en arktisk strategi, der transport også en viktig del. Men sånn, folkens, ser EUs korridornettverk ut. Og hvis vi da tenker på alle de mulighetene og alt det som vi har her oppe I nord, og EU sterke fokus på Arktis, så kan man undres hvorfor de da kun satser opp til hovedstedene våre. Og det kanskje ikke så viktig for oss, men hvis vi tenker oss at EUs pengebinge som de setter I transport og logistikk som heter 10-10 Connecting Europe Facility, som en stor pengebinge, 80% av alle pengene de har går dit. 80%. Og vi enda ikke I Arktis. Vi ikke I nærheten av Arktis engang. Og det det som viktig med alle de her kartene, at kartene utløsende for å få penger til å kunne gjennomføre infrastrukturprosjekter. Så Mind the Map hadde bare en spektakel for noen år siden som flogen, og det fortsatt like relevant. Men så har jo EU også sagt at det veldig fint at vi har de forbindelsene vi har, for det akkurat som det var I 1358. Det det de rettferdiggjør det her med. Det har jeg hørt kommisjonen selv stå og fortelle. Jeg tror ikke alle der like enige I det, men jeg har spurt dem tilbake, da det ingenting som har skjedd siden 1358? Og det har vi jo fått høre de her dagene, at det det visseligen. Men det viktig å jobbe for å synliggjøre det, også I forum utenfor denne regionen. Vi vet det, men alle andre vet ikke det. Og det akkurat det samme som vi snakket om her tidligere. Vi må bygge en merke, vi må øke en bevissthet. Kun da kan vi få noen ting også til de områdene her. Men det finnes håp. Fordi at når EU la frem sitt forslag til en arktisk strategi, så hadde de gjort et grundig forarbeid. De hadde konsultasjonsmøter rundt om I det ganske rike, ikke I det norske rike, men det ganske europeiske rike. Det var en I Rovaniemi, det var en I Oslo, det var en I Reykjavik, og det var sikkert flere også. Oppsummert I rapporten som kom fra den, den ganske godt gjemt I systemet, men jeg har fått tak I den, så det samtlige miljøer som har blitt konsultert, har rangert og prioritert hva som de viktigste forutsetningene for at vi skal kunne sikre en bærekraftig vekst I nordområdet. Og jeg trenger ikke forklare så mye om det her, men uansett hva du ser på, så handler det om infrastruktur og transport og logistikk. Og det vet vi, for vi kunne jo ikke gjort noen ting her oppe hvis ikke vi kunne ha reist dit. Vi kan ikke nå alle de markedene rundt omkring I verden hvis ikke vi kan få transportert varene våre dit. Og mens vi da snakker og analyserer og planlegger og prioriterer penger til andre plasser enn vår verdensdel. Så har vi noen gode venner I øst. Det et gammelt bilde av en russisk transportstrategi, men det en del nettverk her. Og det en del forbindelser som ganske spennende. Og I motsetning til oss I Europa og I Norge og alle andre plasser som snakker om å gjøre noe nå, så gjør Russland det. De bygger det.
Den planlagte jernbanen ut til Jamalhanøya, den er på plass. Den bygger flyplasser. Den bygger all mulig infrastruktur. Man har kreative finansieringsmodeller for å få det på plass. Mens vi fortsatt for det meste snakker i festtaler om hva vi skal gjøre i nord. Så det er et godt eksempel til etterfølgelse som vi bør ta på alvor hvis vi vil være med i det globale spillet som det ble nevnt her fra talerstolen tidligere. Min organisasjon, den nordlige dimensjons partnerskap for transport og logistikk, er egentlig laget for å bygge bro mellom de nasjonale operatørene og EU. I min portefølje så har vi 11 land. Alle land rundt Østersjøen, pluss Russland, Hviterussland og Norge. Og kommisjonen. Og vi skal finne ut hva er det som er viktig for oss, og hva er det som vi skal satse på. Dette er det man har kommet frem til så langt. Det er ikke så spennende som Joint Barents Transportplan, men det er litt bedre enn EU sine hovedkart. Og hva er det vi bruker de kartene til? Vi bruker dem til å gi pengestøtte til prosjekter som skal utvikles og bli implementert. Og det er sånne finansieringsinstrumenter det mangles veldig mye av, men vi er et av de få unike. I tillegg til å være policyorientert, så har man også implementering gjennom at man har penger til å bruke på sånt. Og så er det sånn, folkens, at her oppe så snakker vi veldig mye om Barentssamarbeidet, og Barentssamarbeidet er viktig, men det finnes en masse andre samarbeidsorganer også som er viktige og som har betydning for det vi holder på med her. Vi hørte i går om at Finland overtar lederskap i Arktisk råd. Det er viktig. Det er også viktig for oss at vi er på banen der. Du har et Østersjøråd, eller såkalt Council of Baltic Sea States, som også er viktig for oss, og som også har på agendaen en masse ting som er relevant for oss her i Nord. Og vi har en hel del andre arenaer som jeg har vist dere en del logo på her, der man diskuterer de samme tingene som vi diskuterer her. Og vi har fått mandat, mitt partnerskap, at vi skal koordinere det som har med transport og logistikk mellom alle de her ulike rådene. Og det kan jo høres fint ut, men det er faktisk ikke så lett, mine damer og herrer, å koordinere det noen som ikke vil koordineres. For de fleste vil holde på med sitt eget uten å snakke med andre. Og da er vi tilbake til det som ble sagt her tidligere. Hvis man skal lykkes, så må man samarbeide. Man må ikke bare samarbeide inn ett samarbeidsorgan. Man må samarbeide under mange. Alle må snakke med alle. Kun da kan vi få en felles front som gjør at vi kan lykkes med det vi vil. Og så kan vi spørre oss da, hvorfor henger vi etter? Hvorfor får vi det ikke til? Og nå skal jeg ta et litt sånn utradisjonelt bilde. En sånn barneleke som de fleste av oss sannsynligvis kjenner til og har vært borte i en eller annen form. Vi lærte tidlig at for å få det her til, så måtte vi putte den runde saken inn i den runde åpningen, og trekanten inn i den trekante åpningen, og stjerna inn i stjerna, og så videre. Det er ganske elementært. Og det er akkurat sånn vi må gjøre det også hvis vi skal få fremme lokale, regionale initiativer. Og få penger fra NTP, få penger fra EU, få penger fra NDPTL, så må man følge noen regler og noen spilleregler. Om man ikke gjør det, så får man hverken prioritet eller penger. Det er ikke vanskelig. Men det er viktig at man kan ikke bare alltid se på hva vi her lokalt eller regionalt synes er viktig. Vi må også se hvordan passer det inn i en global kontekst. Og når man gjør det, og det klaffer med alle de brikkene på rett plass, ja, det er ikke måte på hva man får til. Se på Narvik i Nordland, som en gang klarte å bryte gjennom og få alle klossene på plass. De er med i alle sammenhenger. De får stort sett hva de ber om, fordi at de er med i alle dokumenter. De er med på alle kart. De får det til. Vi har noe å lære. Vi hørte i går om jernbanen. Og det er jo en spennende jernbane som snakkes mye om. Vi burde kanskje også lagt til jernbaneforbindelsen til Russland her, for hvis Russland og russisk og finsk jernbanenett kunne møtes i Kirkenes, ja, da hadde vi virkelig laget the mother of all hubs. Men det er kanskje ikke så lett i disse dager, men vi skal ikke glemme det at med henvisning til de kartene som jeg viste dere fra EU, så er Finland også avhengig av å få en sånn linje inn på sine kart hvis det skal være finansiering og hente til noe sånt. Og så er det en annen forutsetning som kanskje ikke så mange snakker om, at hvis det skal være aktuelt i det hele store, så må man også ha en tunnel under vann mellom Helsinki og Tallinn. Kun da har du hele bildet på plass. Så det er høyt opp og langt frem. Men den store katastrofen er jo da at når en sånn sak går ut i media i Finnmark, så begynner man lokalt i Finnmark å diskutere hvor skal vi ha det her, og vi skal ha det her, og vi trenger det og alle mulig sånn. Kjære dere, det her er ikke en bane som kommer for å dekke Finnmarks behov.
den kommer som ett resultat av globala godsströmmar. Det är inte nog gods, det är inte nog människor, oavsett hur mycket vi klarar att producera här uppe, till att rättfärdiggöra en sån bana. Det är det stora bilden som täller. Och ju mer vi startar och diskuterar hur vi ska ha sånt i Finnmark, ju mindre sannsynlighet är det att det sker. Så är det bara, och därför är det viktigt, som det blir sagt här, att se det globala bilden. Inte minst med tanke på transport och logistik. Jag ska inte ärta dock så mycket med så många fler kvart, men jag hörde igår när Jan-Tore Sanner som snackade om science fiction, så jag såg på de flesta att det syns dock var science fiction. Han är förra talen, han var också inne på det. Jag är en transportminister i Finland där jag har mitt kontor som heter Anna Berner, och startade var enaste presentation hon har som samfärdelsminister med att snacka om digitalisering, robotisering, automatisering. Du kommer inte utenom det, enten du vill eller inte. E8 från Tromsø och ner till Finland, ett pilotprojekt på intelligenta transportsystemet. Det ska bli en olycksfri sträckning. Där ska du ha autonoma köretöjer, och du har trafikövervakningssystemer, du har en komplett packe som kan lösa alla utmaningar vi har i trafiken idag. Norge är med i det samarbetsprojektet, men samtidigt så läser jag också i Teknisk Ukeblad att samfärdelsechefen drömmer om att få Elon Musk sina fabriker till Norge. Och det är ju fint, men Elon Musk kan etablera sin nästa fabrik i Finland, i Vasa. Och den bygger en testsite för Hyperloop också i Finland. Det är mycket spännande som sker, men vi i Norge är ofta lite sent ute när det gäller att bruka de möjligheterna och ta dem och plocka dem upp. Energi, olja och gas snackar vi mycket om i Norge. Det är inte bara olja och gas, mina damer. Nu har nettopp forskarna gjort ett gedigent genombrud på hydrogen som har gjort det mycket. De har gjort det möjligt att göra hydrogen om till fast form. Och det har varit ett oljesällskap, så det blir lite shaky. Det kommer till att ändra bilden dramatiskt, och det har en våldsam impact eller betydning för transport och logistik. Det kommer autonoma fartöjer. Finland vill vara nummer en, Norge vill vara nummer en, Danmark vill vara nummer en. Det är inte mycket samarbete där. Det borde kanske varit. Och samman kunde vi ha fått det till. Vi har de autonoma köretöjen som Finland ligger långt framme på, och de gör det i norr. Och så får vi allt som heter droner och andra möjliga teknologier som vi också hört det förra föredragshållet snacka om. Och det sker nog runt oss hela tiden. Finland har byggt sin första LNG-isbryter. Putin i Moskva, han vill gärna ha en hyperloop från Moskva till Beijing. Hydrogentåg i Tyskland, och Norge är störst på elbil. Hydrogen är inte hydrogen. Hydrogen ska brukas som drivstoff för att laga ström för att driva fram elbilar. Det är sånt det är. Nu har jag bara en halvtimme igen, så bara ett halvminut. Men igen då, för att avsluta. Det handlar om det globala bilden. Vi är mitt i smörjet för absolut allt när det handlar om transport och logistik. Och transport och logistik är inte bara till för att serva alla de behoven vi har hört om här. Transport och logistik är en bransch för sig själv. Det lilla baltiska landet Litauen, där kommer 40% av bruttonationalprodukt från transport och logistik. Tänk för en möjlighet, den har vi inte snackat om. Och så får vi det med fisken och allt det andra vi ska ha. Det är som bonus som vi får i tillägg. Finland hade sin förra arktiska strategi. De såg det. Hvis vi bygger förbindelser alla vägen, så kan det här bli knutepunkter för all transport. Bygger bro mellan Asia och Amerika, Arktis och Europa. Men då måste vi göra det som det blir efterlyst här för steg. Vi måste investera i det här. Och vi måste ropa, och vi måste gå samman, och vi måste följa spelreglerna. Och nu är jag färdig, men jag måste visa ett bild till. Alla de flotta möjligheterna vi har i norr, de är enorm, och de är lika enorma som ett isfjäll. Det är ett bra bild på hur stor möjligheten är. Men ni vet också allesammans från barnelärdomen att det vi ser av ett isfjäll, det är bara en liten del. Det verkliga isfjället ser faktiskt sån ut. Allt det som är under vann, det tror jag ändå inte vi har sett. Så öppna ögonen, så kommer allt, och vi måste ta de möjligheterna när de kommer. Tack för uppmärksamheten.